Nyanse i KRLE-historie. Dette en forelesning av meg, Andrew Thomas, som jeg vil gjerne at du skal se på før, før fredag den 26. april i år, som om noen dager, for PPU-fagdidaktikk. Så, som dere ser, så har vi et historisk spenn her, vi kunne gjerne gå opp til tidligere, det var at vi ikke vet så vanvittig mye om hvordan folk oppdro sine unger før 1500-tallet, i hvert fall ikke på en strukturert måte. Så vi går fra 1500-tallet, selv om vi vet at ting skjedde før det. Det jeg interessert i her egentlig å gi dere litt utstyr for å lese disse her vakre sider om KRLE-fagets historie, slik at dere ikke nødvendigvis tar alt dere leser for god fisk, og slik at dere ser hva som egentlig er i spill her. Så se på den første fasen som vi går fra omtrent 1537 til midt i 1700-tallet, når konfirmasjon blir obligatorisk for alle. Og dere ser at dette her med konfirmasjon, det går hånd i hånd med skole. Man pleier å egentlig si at dette her et tegn på at skolen var religiøs. Skolen var absolutt religiøs allerede fra 1537. Hallo, den ble startet opp samtidig som reformasjon. Og det var religiøse begrunnelser for å starte med en skole. Lesingen skjedde på latin, gjerne kirkelige tekster, det var salmesang, det var morgenbønn som strukturerte hverdagen allerede i 1500-tallet, som vi ser, du kan lese kirkeordinansen. Og ideen var å få til gode voksne mennesker, og derfor alt som handlet om, alt som vi vet når det gjelder konfirmasjon, om at det var en inngang til samfunnet, det gjelder også skolen. Men samtidig så ser vi at dette var på en måte en sekularisering av kirken, så at staten bruker kirken til å danne gjengse mennesker, det er et perspektiv som pleier å falle utenom. Norsk religion i denne perioden så ser vi absolutt en type sekularisering eller en opparbeidelse av en sekulær sfære som den protestantisme utvikler etter reformasjonen i motsetning til den katolske kirken. Og i 1600-tallet så er det allerede en reaksjon til dette med pietismen, som tross alt er en reaksjon mot at kirken vannes ut, og kirken blir til altså statens lengre arm. Så dette her går hånd i hånd. Det er ikke bare et kirke, at skolen var kjempereligiøs, det er at religion blir litt skolifisert, eller i hvert fall sekularisert i perioden. Og så har vi perioden fra begynnelsen av 1800-tallet fram til, skal vi se, rundt 1969, og egentlig frem til KRL. Denne perioden pleier man å tenke på som en sekulariseringsperiode. Det er fortsatt en kristen kirke, en kristen skole. Det er bare at man pleier å si at den blir stadig mindre kristen, men kristenetikk undervises i skolen stadig. Lærere må være kristne frem til 1969, men det er bare at i 1969 så får man dette her fritaksretten, som egentlig har vært på plass siden 1889. Den munner ut i noen alternativer. Så 1969 er på en måte et stort vannskille, men hva slags vannskille er det? På mange måter så har vi absolutt sett en sekularisering av skolen, men samtidig, hvis det er sånn at alternative læringsarener er nødvendige etter 1969, selv om lærere ikke trenger å være kristne, så betyr det at faget var fortsatt veldig dominert, og dannelse, koblingen mellom kristendom og dannelse, og i det hele tatt religionsutdanning og dannelse, var fortsatt veldig tett. Man oppfatter at man trenger en erstatning. Jeg mener, man oppfatter at religionsfaget er såpass kristent at folk som ikke er kristne ikke nødvendigvis må tvinges til å gjøres. Så vi ser at skolen sekulariseres akkurat sånn som
som kirken, nei, som samfunnet sekulariseres, men egentlig fram til krigene så ser vi at kirkene går i en tvert annen retning, det vil si at kirkelig aktivitet intensifiseres. Det her vi har de karismatiske bevegelsene, det her vi har både pinsevenner, men også søndagsskolebevegelser, bibelselskapene. Alle de tingene skjer i 1800-tallet som har både Darwin og Nietzsche og alle disse sekulariserende tendenser, men også en intensifisering. Så det er ikke bare en sekularisering av kirkelige organer og staten. Vi ser at ting går i ulike retninger, og derfor heises opp en god del følelser i denne perioden. Så religion blir på en måte viktigere på mange måter, eller som, selv om den må distansiere seg fra statlige aktivitet. Okay, og så har vi den store KRL-revolusjonen når, når faget blir samlende, eller som en del formål at den skal bli samlende. Og så en rekke på en måte milepæler i denne perioden. Og de milepælene går på at kirken trekker seg ut av skolen på de siste småting. Så for eksempel trosopplæring. Man anerkjenner at trosopplæring ikke kan foregå i religionsfaget lenger, og man har problemer med hvor mye kristendom det er i faget, og det er diskusjoner om hvor mye kristendom det er i faget. Og så en vanlig fortelling er at man går fra en situasjon der i 1997 faget styres av teologer, og i 2019 så er faget styrt kanskje av religionsvitere. Det er en påstand som det som rent demografisk nok er tilfelle, men samtidig de som legger veldig mye betydning i dette skylder også en forklaring på hva som er den metodiske og vitenskapelige forskjellen mellom religionsvitenskap og teologi. Jeg tror vi klarer å se en demografisk forskjell mellom de to fagene, men hva er den metodologiske forskjellen? Og det er ikke alltid så veldig lett å svare på. Så vi sitter igjen med en situasjon der norskhet er på spill, og KRL skal være en dannelsesfag, samtidig som forholdet mellom kristendom og danning er radikalt problematisert både i domstoler og i fagets utvikling. Så hva skal man gjøre nå? Vi skal lære av historie. Vi skal forstå disse debattene om innhold, om hva et fag er, om hvem som får lov til å undervise, og hva slags effekter det har, om hva slags former for undervisning har. At alle disse debattene sitter vi fortsatt med. Samtidig skal vi lære oss fra en historie som vi ser henger ihop med kirkens historie. Skolehistorie og kirkehistorie er relevante for hverandre i den norske konteksten. Hva er våre ferdigheter? Vi trenger å se disse sammenhengene og trekke lærdom i tillegg til gode analyser fra dem. Og det er den typen lærdom, det er den typen analyser vi skal øve oss på i timen.